Takk, president. De fire regjeringspartiene har prioritert å øke bidraget til de største byområdene betydelig de siste årene, selv om det kanskje kunne høres litt annerledes ut på den forrige debatten, president. I budsjettet for 2019 er det bevilget 3,7 milliarder, og i behandlingen for Nasjonal transportplan 2018-2029 er satt av 66,4 milliarder til dette formålet. Det er en betydelig satsing som skal bidra til at flere benytter kollektiv, sykkel og gange, og at det skal bli mulig å nå nullvekstmålet for personbiltrafikk. En målrettet satsing på byområder gjør det enklere å velge klima- og miljøvennlige måter å reise på. Ny teknologi gjør også at hele transportsektoren er i endring, og gjør at sømløse reiser fra dør til dør kan tilrettelegges på en helt annen måte enn før. Attraktive kollektivløsninger gjør at stadig flere velger andre løsninger enn bil, president. Samtidig så bor vi da i et langstrakt land, der vi må sørge for at vi har en effektiv og velfungerende transportnett fra nord til sør og øst til vest. Det betyr at vi må legge til rette for transport på sjø, på land og i lufta. På den måten kan vi binde sammen landet gjennom gode transportløsninger og utvikle attraktive bo- og arbeidsmarkedsregioner som stimulerer til bosetting og verdiskaping i hele landet. President, jeg registrerer at forslagsstillerne og andre representanter rundt om i landet fra MDG vil vri pengebruken fra distrikter til byområder, fra vei til andre tiltak. I Nasjonal transportplan 2018-2029 har vi en balanse mellom by og distrikt og mellom transportformen som bidrar til utvikling og verdiskaping i hele landet. Når MDG for eksempel foreslår å ikke gjennomføre viktige fjordkryssingsprosjekt på Vestlandet som bygger attraktive bo- og arbeidsmarkedsregioner, har det tydeligvis ikke lyttet til næringslivet i disse regionene. Når de argumenterer for at de vil gjøre dette for å spare bompenger, er det heller ikke et logisk argument, president. Bruer og tunneller som erstatter ferge, det betyr en evigvarende bomstasjon blir erstattet med en som er tidsavgrenset. Fjordkryssingsprosjekt reduserer faktisk bompengebelastningen for folk. President, både Arbeiderpartiet, SV og MDG foreslår å øke den statlige finansieringen av store kollektivtiltak i de største byene. Også de pengene må tas en plass ifra. SV og MDG er jo forholdsvis tydelige på at de vil ta det fra veiprosjekt i resten av landet. Mens for AP så er det noe mer uklart. Eller økte skatter er det egentlig en annen benevnelse på det. Regjeringen følger opp sine løfter og bevilger 50%. Det skaper forutsigbarhet og er en vesentlig høyere enn det som vår tidligere regjeringer har bidratt med, president. Nå rekker jeg ikke å komme innom alle forslagene, men viser da til svarbrevet fra statsråden, datert 14. mai 2019, som vi for så vidt kan slutte oss til.